Kjære dommere, kjære dommere, publikum og seere. Tenk om det var mulig å reise tilbake i tid. Tilbake fra en blandet Rubiks kube til når den var helt ny og helt løst. La oss gjøre et forsøk på en liten tidsreise ved hjelp av en kube og din egen fantasi. Se for dere en stor analog klokke rundt meg. Hele kuben her ser klokka 12, 3, 6, 9 og 12. Men reiser vi tilbake i tid, så vil kuben være som ny og helt løst. Denne kan du få med deg hjem. Vær så god. Mia, sist jeg var her, så var det her kuben du brukte. Men jeg glemte en veldig viktig ting. Det var å få autografen din. Det skal du få hvis du vil ha. Takk. Så Mona, hvis du kan ta... Nei, Mia, sorry. Hvis du tar tusjen og bare skriv navnet ditt i midten der. Ja. Du kan skrive i midten der, ja. Bare skriv Mia. Det begynner på M. Ja. Jeg sier gjerne, du hvis det. Hvis du føler for et hjerte der, så går det fint. Ja. Vet du, det gjør jeg alltid. Det, ja. Det skal du få. Lett lurt, ja, vet du. Meg. Så Mia, vi har en signert Rubiks kube. Ja. Mona, din jobb i dag. Du skal få passe på den Rubiks kuben helt til slutt. Okay. Så din jobb er bare å passe på at den kuben er i posen til enhver tid. Okay, skal du klare det? Ja. Janne og Bjarne har selvfølgelig med noe til dere også. Det jeg har med til dere, det er to blandet Rubiks kuber. Og Janne, for å være helt sikker, kan du bare blande den kuben litt ekstra mye i starten? Okay. Og mens nå Janne blander Bjarne, så må du se på Janne. Se hvor flink du er. Se den teknikken du har. Ja, ja, nydelig, nydelig. Det går fint. Jeg har ikke møtt henne siden sist, for å si det sånn. Du har ikke så mye siden sist, ikke det? Ja, men det er greit. Dette var ikke min sterke side. Nei, men er du fornøyd? Ja, jeg synes det er knallet. Bjarne, du trenger ikke å sitte og fly, for du skal få blande en kube du også. Ja, ikke være så eplekjekk nå, Bjarne. Men blande en kube du også, Bjarne. Og mens Bjarne blander, skal alle ved andre se på hvordan en gjennomsnittstrønder blander en kube. Litt under gjennomsnittstrønder. Den er fin. Bjarne, du skal få løst kuben din. Du skal få litt hjelp. Er du fornøyd? Jeg vet ikke. Det var sånn. Vi putter den ned i posen, og nå skal du få løse den helt alene. Du skal få hold i posen, og så skal du få rist posen. Bare rist den. Og det som skjer nå, mens Bjarne rister posen, det er at kuben løser seg helt selv. Det her er noe juks. Jeg mener, se på ansiktet til Bjarne nå. Når han åpner posen, og tar ut det eneste som ligger i posen, Bjarnes løste Rubiks kube. Men, Janne, du blandet også en kube. Ja. Og hvis du er litt over snittet interessert i matematikk, algoritmer og mønster, det er jeg. Men Rune, så kan du prøve følgende. Ja. Exakt hva du sitter og tenker. Du tenker, nei, du lille kubegutt. Hvorfor signerte du en kube helt i starten? Og hvorfor sitter du, Mona, og held i kuben til Mia? Gjør det. Du har passet på kuben hele tiden. Det er den jeg har. Du har passet på den? Skal du ha den? Yes. Og nedi her ligger selvfølgelig kuben til Mia. Det skulle bare mangle. Eller er det egentlig kuben til Mia? For den her har ingen signatur. Nei. Det er fordi at denne kuben her aldri har eksistert. Nei! Nei. Hæ? Men altså, det... Fordi Mia, her ja. Har det stått en gave
fra meg til deg hele tiden. Den gaven er personlig. Det er en kube i et syltetøyglass. En kube som ikke går ut og ikke går inn. Selv om jeg skulle ta og skru av lokket, så går den kuben ikke ut og ikke inn. Men du signerte en kube med din signatur og et hjerte. Og det her er Mia sin signerte Rubiks kube. Nei, fy søren! Du er bare helt utrolig kjær. Rube! Mia, vet du hva du får? Ja, tusen takk! Gud, men du er ikke gøy hvis jeg skulle ønske jeg var kubekona di. Altså, jeg frir nesten. Søren at ikke det er sant. Det er ikke sant at de kan fri. Du er den hjernen din, og det menneske du er gøy. Du er, altså, du er lynyttelig. Jesus, vi kunne fått det bra. Ja, vet du hva? Jeg er helt enige, og jeg tar opp konkurransen med Janne. Jeg også vil være din kubekone. Du er fantastisk. Mamma? Jeg synes du er helt fantastisk.